Piskende regn, skredfare og så dårlig vær at letemannskaper måtte nøye seg med å bekrefte at det var fire omkomne i Grøttådalen i Beiarn. Politiet sier sammenstøtet var hardt, men årsaken til flystyrten er foreløpig ukjent. Vi jobber nå med å forberede oss best mulig til å kunne gå inn i området straks værforholdene tilsier. Røde Kors-mannskaper og politi fikk ikke hentet ut omkomne i natt, men sendte inn fem skuterpatruljer. Som tråkka spor med skuter fram til horisonten, fordi at det er som sagt svært krevende terreng og krevende vær og føreforhold. For de 1750 amerikanske soldatene som bor her på Bodø flystasjon og deltar i militærøvelsen, vil den triste beskjeden de fikk i går ta lang tid å fordøye. Well, I think for some of them it might not hit home immediately, and others may feel emotional impacts sooner. And so it's important that we don't move on too quickly. For our US Marines, we will make every resource available to them. Det er åtte slike fly av ulykkestypen V-22 Osprey som deltar i militærøvelsen. Ingen fly blir satt på bakken.